God onsdag, godt folk, og velkommen til en liten tipsending i forkant av V65-stevnet fra Vari Orkla Arena. Vi skal kikke på noen av løpene, Vemund. Hvor skal vi begynne? Skal vi begynne med Erling? Ja, vi tar Erling først. Derby-aktuel hest som leverte et veldig bra løp sist etter en par tre måneders pause. Han leverer 22,5 siste 800 meterne. Det er gode Bajas som vinner en god grunnlagshest. Tordenskjold, en annen god fireåring, er to år i løpet, men jeg synes Erling står på veldig bra til mål. Det var første gang med Modi Fight. Det blir det også denne gangen. Jeg synes han var finere enn han har vært noen gang. Han hang ikke så mye på høyretommen som han har hatt en tendens til å gjøre noen ganger. Nå tar Geir Kile med seg hesten til Vari Orkla for å finne et litt mer passende løp. Med tanke på at han dro på seg såpass mye penger i fjor, så har de slitt med å finne løp til Erling. Men her synes jeg Geir Kile har funnet en fin oppgave til sin hest. Og normalt sett en veldig god sjanse. Springsbo i dalen treffer nok bra og er tidlig der fremme. Jeg ser kun én hest imot først og fremst, og det er nummer to Hauk Victor, som er usikker, men veldig bra på sitt beste. Boje Ølstøren setter seg opp der nå. Ternepil var bra til seier sist. Sprintdistanse var nok et pluss da. Nå er det 2300 meter, så jeg tror ikke det er det beste for Ternepil sin del. Så 2,80 i første gang, men Erling er absolutt en alternativ banker. En hest som kan være med i derbyfeltet litt senere i år? Ja, absolutt. Han viste jo i fjor at han var blant de fem beste, og han er vel også det kanskje i året. Det er tøft om dagen blant de fireåringene, men at den kan være 5-6, det kan absolutt være. Erling nummer 8 da, i den tredje avdelingen. Mye spilt, men det forstår vi er riktig også. Vi skal til en hest som ikke er like mye spilt i løpet etterpå. Nummer 7, Oscar, som årsdebuterte ved å gjøre et veldig bra løp i Sverige. Etter det har det kanskje ikke gått helt på skinner? Nei, det har ikke vært så veldig bra på Oscar, som er veldig lite spilt. Vi skal se på løpet han gjorde i årsdebuten den 5. april. Da går han utvendig til slutt. Laggabliksen er det som vinner. Tredje hesten her, nummer 2 med Linderoth, det er Sotrapp som sto 20 meter foran. De står nå på lik distanse, og Sotrapp er en del mer spilt enn det Oscar er. Men jeg synes Oscar står på veldig bra i sin årsdebut, for Arve Sjoner hadde hatt lang pause før dette løpet og gjør egentlig et veldig godt løp med en rask siste 500 meter. Etterpå har det, som du sagt, ikke vært veldig bra. Nesti synes jeg det var tøffere motstand, og det var det også sist når hesten galopperte i tet etter bare noen få meter. Så det er bare en morsom hest å ha med på bongen for å vise at han er vel alt for lite spilt sånn kapasitetsmessig i forhold til de andre hestene. For jeg mener det er ganske mye lettere imot denne gangen for Oscar. Så et litt åpent løp, føler jeg, så er det en morsom hest å ha med på bongen. Åsa Odin nummer 4 blir mye spilt, men jeg synes den er litt for stor favoritt sånn som det står nå. En del hester som står finere inne enn den i nettopp dette løpet. Mm, det skal vi ta når vi går på sending 18-0, men Oscar, altså, den må du ha på om du skal ha på flere hester, og så skal vi til en løp etterpå, hvor det er gode hester på farten. Vi skal se på Lindis Intermingle, en treåring som Jomo Blekkan har rett og slett vært veldig god. Sist ble det feil, men Nessis var det bra. Ja, var veldig god. Nessis vant da på 15-3 over 2300 meter. Det andre gode treåringer som er med i løpet her. Det er Gogoman som er toer, Rush som er treer. To veldig fine hester, men vi ser Lindy Sinkemingle bare leke med det egentlig. Masse krefter spart er det på tanken, så det er en veldig fin hest, og han har en bra vinnersjanse hvis den går feilfritt. Men sist så tullet han seg bort med et par galopper og var ikke stødig. Det er heller ikke nummer to Nelson Beatty, men det er en veldig kapabel hest som har det beste startsporet av disse to. Thomas Mjørn er det som kjører her og går utvendig for Rolex Ravine nest sist, og stå på bra hele veien inn til mål. Sist ble det galopp 500 igjen, helt umotivert. Så ganske pigg ut ved den anledning. Fått et par tre måneders pause etter den tid. Thomas Mjøen har kjørt tre jobb med hesten og vært fornøyd. Nå er det datter Mari Pauline Mjøen som setter seg opp i sulken, med tanke på at dette er et løp som har fordel for rekruttkuske. Hestene kan ha fått tjent litt mer, og Nelson Beatham hadde 3000 mer enn det grunnlaget egentlig er stengt på, og derfor satte de på Mari Pauline Mjøen, som får sjansen her bak Nelson Beatham. Hun har vunnet to løp så langt, og ja, jeg synes hun kjører fint, så det blir spennende. Hvis hun kommer seg til tet, så tror jeg den hesten er veldig bra og kan slå den store favoritten. Ok, så to hester må på der. Ja, men vi kan også ta med nummer 6, Giovanni Emme, som var bra til seier sist, og det er tre hester normalt sett som kan vinne løpet, synes jeg, så det er dumt å kappe den tredje. Ja. Giovanni EM, faktisk. EM, stemmer. Ja. Tatt en liten variant her. I de andre løpene da, så har vi jo Golden Dream Emme, blant annet, i den første avdelingen, som blir mye spilt, selv om de ikke har vunnet på et par løp nå. Ja, han har ikke gjort det, han skal jo teste nå formen opp mot NM. Jeg tror de kommer til å kjøre pent med Golden Dream Emme. Det blir spennende å se hva Nordahl Brekken velger å gjøre. Vi får nok høre det i et intervju senere, men jeg tror han har NM i tankene. Summit Insight var veldig bra på sprintdistanse sist, og så vil jeg ha med noe med en Greed. Han
han har veldig lite grunnlag I forhold til disse herda elitehestene, men jeg tror egentlig ikke det gjør så mye. Sånn som Golden In Dream Emme ble slått av en hest som hadde 400 000 I grunnlag sist, First One Diamond, så Greed bra nok til å ta seg av dette løpet hvis de kjører litt mot hverandre, og synes det tre som skiller seg mye ut, men det alt for lite spill på nummer 1 Greed. I V6-2 skulle gjerne vise nummer 6 Million Dollar Rags, men den har vi ikke prøveløpet på, Nei. Men han leverte 15,5 utvendig for nummer 1 ASAP Go I det prøveløpet, og viste seg ganske mye bedre enn den, og det en hest som Brekken har kriterieambisjoner med, så jeg tror det en vinner allerede I debutløpet. Ja, på 33% så det en fin merker det. Ja, det høres hvertfall sånn ut på rapporten. Ja, så får vi se hesten skal, varme. Ja, det viktig å få med seg selvfølgelig. Mm. Bra. Ikke bare løp på vareorkla, men også en spennende jackpot-omgang på Visby med V86 I dag. Ja, det ikke Visby, det Skellefteå, som V86, men der det neste onsdag. Neste Visby. Ja, men det over 7 millioner I jackpot I V86-spillet, så den runden kjempeinteressant. Ja, skal du være med å spille V65, og mange vil være inne før 18.45. Vi på luften. Fra 18.00. Vi ses.